Ja, vi må være ærlige nok og si at Henrik Kristiansen, som er VM-kvalifisert, først og fremst kanskje 800-1500 meter fri, begynner også å nærme seg internasjonal klasse på denne øvelsen. 400 meter fri, hvor han har den norske rekorden på sterke 3.49,60. Henrik, han vant den øvelsen sist år i Drammen på 3.52,60. Mest imponerende kanskje er Truls Vigdell, som hadde 4.11 siste år, mandagutten født 99, har eminent teknikk, har en treningsvilje som få svømmere har. Det er også veldig kjennetegnet for Henrik Kristiansen, som er en av de som trener tøffest kanskje i Skandinavia. Det er Henrik som åpner hurtigst her, og han er ute per på 56-59. Og det er Vigdell, Madla-gutten, som følger etter sammen med Morten Bordevik. Det er litt imponerende at Madla har tre svømmere med i denne finalen. De ligger på 18. og 4. plass, og det er 5.1. Det er et tøft treningsmiljø i Madla nå når de også har fått tilgang av Bjelland fra Haugesund, som også er en dyktig mellomdistansesvømmer. Det er et treningsmiljø der som virkelig kan medføre påvirkning av flott prestasjonsutvikling. Men nå er vi tilbake igjen her. Det er Henrik som er i føringen. Og Morten Bordevik, Truls Vigdell og Åsland Giskehaug. Erik som pleier å disponere med litt forsiktig åpning og avslutte sterkt. Henrik, kommer ned over nå. Skal vi se her, han hadde 3.52 siste år. Og her er han ute altså på 1.55,09 og splitter den siste 5 meter på 29,90. Det er en glimrende åpning i 1.55. Henrik splitter jo også veldig hjem siste halvdel. Bordevik på andre, Vigdell på tredje. Bjørlykken oppe på fjerde fra Ålesund. Men det er Henrik som har en dobbelt kroppslengdeføring. Vi passerer 250. For han er det vel kanskje først og fremst snakk om å se om han kan komme ned og forbedre nivået i forhold til vinnertiden siste år. Og han har splittet 29-3 på den andre og tredje. Og i gang på 29-1 og nå 28-9. Han går altså ned splittet sine hender. Ja, holder fin rytme her, Henrik, som er klart en svømmer som har største fremdrift. Ved hjelp av overkroppen og armtaket sitt har en bra koordinasjon, timing mellom armtak og beinspark. Han kicker ut av vendingen der, og øker faktisk med trøkket på bensparket, noe som han har arbeidet litt med. Eirik Åsland Giskehaug, Madla-gutten er nå oppe på andre, og Bjørlykke Ålesund er på tredje. Men det spiller halvsekunde, og nummer 2, 3, 4 og 5. Det er ingenting som har avgjort i kampen om andre tredjeplassen, det er det ikke tvil om. Og Henrik som altså stiller på ballen i samtlige øvelser i mesterskapet. Har det som en glimrende gjennomkjøring, kvalitetsgjennomkjøring. Og han øker farten her, han øker frekvensen, ligger inne bensparket 3.49,60 er den norske rekorden. Han har 15 meter igjen. Det blir en bra sluttid på Henrik Kristiansen, mine damer og herrer. 3.48. Han kommer inn straks over. Den er under 3.49,93. Det er en klassetid av Henrik Kristiansen. Det er en klassetid, og den er straks over sin egen norske rekord. Vigdell avslutter bra. 3.57,30. Ole Martin Bjørlykke 3.57.